inspirert i dag. Det fantastiske kjoler dere har på dere. Jeg synes dere skal ha alle en stor applaus for kjoledesignerne. Kjempelekkert. Vi har blitt enige om en vinner i forhold til kjole. Det en kjole som egentlig på mange måter ser litt enkel ut, men den skjuler en skatt bak. Så vi har Arita, kjolen din, Tariq, Edith. Dere kveldens vinnere i kjolen.